Hei alle sammen! Ja, nå er vi jo tilbake igjen her. Det har vært en veldig travel uke. Jeg har arrangert vaktmesterfru i kveld. Vi har drukket margaritas og kost oss. Og så har jeg vært nødt til å legge opp dressen til Tore. Er ikke det typisk da? Han er liksom midt mellom to størrelser. Kjøper en liten dress, men for kort. Og så, ja, og så videre. Du skjønner greia, sant? Jeg har jo begynt å se på kjoler. Jeg ser jo for meg at jeg skal ha på meg en sånn knallrød, lang, litt sånn trang kjole. Som går ned med sånn åpen rygg, ned bak, og at du liksom kan se konturen av ryggen min når jeg kommer opp på podiet der, ikke sant? Og se for deg da at jeg står der oppe på podiet, og så står Tore bak meg i den nye smashing-stressen og tar imot den prisen. Jeg ser om jeg må tørke litt støv der også, men det får jeg gjøre etterpå. Fordi jeg har nemlig sendt et e-brev til Kramo. Og tingen er den at de har ikke svart. Og det har vært litt sånn trøbbel med PC-en min, sånn at jeg var litt sånn redd for at de ikke hadde fått det brevet, så jeg har rett og slett sendt det sånn 6-7 ganger, og så plutselig så våkna jeg her en morgen og tenkte sånn, hva om de opplever det som masing, sant? Så jeg har nå tenkt at jeg må nesten bare sende et nytt brev og beklage den masingen, for det blir jo så flaut å møte de på vinnekvelden, og så er hun som maser, sant? For det jeg har lyst til å få svar på er jo, blir vi hentet på flyplassen med limousin eller vanlig taxi? Bør jeg komme i gallakjole når jeg lander på Gardermoen hvis det er masse presse til stede, ikke sant? Hvilket hotell skal vi bo på? Skal vi bo på Grand Hotel eller Plaza? Eller meg nødt til å ringe en svigerinne liksom og bo på sofaen? Altså alle disse tingene lurer jo jeg på. Og det gjør meg stresset, sant? Så nå håper jeg bare at de svarer. Så jeg får liksom orden i sysaken for å si det sånn. Så jeg vil bare si stem på Tore. Ellers så blokkerer jeg den. Neida, jo da.